Out in the streets, they call it murder. Welcome back, everyone, til Pisspreik. Pisspreik. Skulle til å si solo-episode, men det blir vel duo-episode? Ja, det blir duo-episode. Men det er kun oss i dag. Dette tror jeg kommer til å bli fast greia når vi kan. Jeg reiser i morgen tidlig. Dette blir recordet på torsdag. Jeg skal se om jeg klarer å få uploade den her, sånn at jeg får episode på fredager i tillegg til tirsdager. Eller så kommer den ut på lørdag. Men uansett... Vi prøver egentlig å bare lage mer content for dere. Så dette blir en vekentlig episode. Uansett om det blir girl problems, eller det blir kuriositet, eller det blir eokal som suger hverandre, eller ja, whatever liksom. Sexpreik. Sexpreik? Ja, det er litt cringe da. Men, har du sett Sex Education? Ja. Det er en jævlig bra serie faktisk. Men ja, takk for all the love på TikTok og så videre. Som sagt, vi prøver fortsatt å grow på Snap. Så gå inn på Snap. Nå heter vi Ingen Garanti på Snap. Og sub til YouTube. Hvis du hører på YouTube, hvis du hører på Spotify, følg oss på Spotify, gi oss en 5-star review. Da gir oss veldig masse boost. Lik videoen, da og booste videoen til andre i, på, ja, på YouTube. Utenom da, hvordan har du hatt denne veko, Karl? Hoppe helt jævlig, ass. Ja, gått greit egentlig. Du vet, snakket litt med Future wifey. Oh, ja, nei. Og, ja, future wifey. Ja, ok, ja, ja. Same. I love you. Love you. Jeg blir så cringe hun kommer til å høre på det, jeg vet. Ja, jeg vet da. Så sier jeg det. Ja, ok. Scratch det, det var litt tidlig. Nei, det er ikke da. Det er ikke da. Jeg kommer jo faktisk til å høre på. Ja. Ja. Number one supporter fra noe av liksom. Nå vet hun at jeg holder på med dette her, liksom. Oh god. Nei, som sagt, sist vekas episode med Girl Problems. Det gikk veldig overraskende bra. Den episoden har faktisk sett en god del ganger, og vi har fått veldig bra feedback, så vi rett og slett bare fortsetter. Rett og slett. Ja. Ja. Spill. Sweet victory! Nei, det er ikke en knapp på den her, er det? Nei, men da kunne vi lage... Du må snakke litt høyere. Damn. Du snakker litt lavt. Det er folk som kommenterer på det at vi hører ikke Karl. Damn. Ok, jeg skal prøve å snakke høyere. Ja, sånn. Nei, men litt mer bestemt. Ikke sånn. Ja, men sånn. Alle join Minecraft-serveren min. Sånn bestemt liksom. Jeg skal bare poste studiotoren. Og så kan vi ikke begynne å ta opp problem, skulle du si? Ja, jeg... Du kan jo egentlig bare begynne med å ta opp problem. Ja. Ja. Bare husk at vi skal lage klipp ut av det. Ja. Så bare les alt gjennom, sånn at det er lett for meg å klippe det i etterkant. Ja. Og så gjør jeg det. Så lett som det. Jeg begynner med den som vi fikk på TikTok i dag. Jeg. Gjør det. Greit. Girl problem nummer 1. Hei. Jeg har et lite girl-problem. Har snakket med en gutt lenge, ordentlig fin fyr. Jeg har fått følelser for han, og han har også fått følelser for meg. Men en gang vi var sammen, kom det frem at han har ligget med en nær venn av meg for en stund tilbake. Dette er noe som plager meg mye, og klarer egentlig ikke slutte å tenke på det. Han har forklart meg mange ganger at det kun var noe uforpliktende og betydde ingenting. Selv om det skjedde et par ganger, så hadde han ingen følelser, og så videre. Men fortsatt så synes jeg det er dritt. Han har gjort det klart for meg at han ser etter noe seriøst, og vil gjerne utforske dette forholdet vi har videre. Jeg trodde også at dette ikke var noe big deal for venninna mi, men hun har vært litt bitter overfor det i det siste, og ment at jeg bryter girl code. Selv om hun heller ikke hadde noen følelser for han. Er det faktisk girl code hvis ingen av de hadde følelser da de holdt på? Men vi fikk følelser for hverandre før jeg visste det i det hele tatt. Og kan dere si litt om hvordan dere tror dette kommer til å påvirke vårt forhold i fremtiden? Takk. Anonymt. Takk for bra innspill. Jeg kan egentlig komme opp på banen og si at jeg også synes det er tungt, eller av og til kan være tungt å tenke på tidligere partnere til min kjærest. Men jeg skal bare si det at jeg synes det var veldig tungt i begynnelsen, og jeg har hatt litt, ja, sier litt problemer da, I guess, i mitt eget hode,
men da går det over med tid. Og hvis du virkelig liker personen, så kommer det godt å finne ut av det. Med tanke på girl code, så vet jeg ikke helt hva det går ut på, men er det sånn at jeg var der først type opplegg? Ja. Så er det sånn at, ok, hvis det ikke var en greie i det hele tatt, men hun er litt bitter, hvis du virkelig liker den gutten her, og kan ha feelings, hvorfor la hun ødelegge det? Det er det da. Det er det da. Sånn er noe jeg i hvert fall. Og det er sånn, hvis Carl hadde gått på en av mine ekser, eller ekser, hemtegn, har ikke hatt en eks, men hvis du hadde gått på en av deg som jeg har vært i, ja, vært på før da, med mindre det er liksom, ja, jeg vet i hvert fall at omvendt da, så vet jeg om, hvis jeg hadde gått på en av dine ekser, ja, en av de, vet jeg er off-limit. Ja. Det er sånn, men da vet jeg det på forhånd. Ja. Men hvis du hadde gått for noen som jeg har prøvd med på tidligere, ja, så jeg hadde ikke brydd meg ekstremt på. Jeg hadde syntes det er synd på deg, Loki. Ja. Men, nei, men jeg tenker sånn, casual sex, det er en helt annen ting. Men hvis du har hatt et forpliktet forhold til den personen, så kan jeg se for meg at det blir sånn, ok, men hvorfor skal du trå over der igjen, liksom? Det. Men hadde de banget flere ganger? Eller var det liksom, ja, bare one night stand? Ja, nei, det var bare casual sex, da antar jeg. Flere ganger. Men det da, altså... Men hvor casual er det? Ja, fordi at jeg synes jo da at... Eller, dette er jo en quote fra en tv-serie, men jeg sa det likevel. Kan bare ta det som et girl problem. Og da er at... I et fuck-friend relationship, så er det alltid noen som catcher feelings. Det er alltid en. Det er alltid en. Alltid en. Og problemet da er at når den personen catcher feelings, og den andre ikke gjør det, for den vil mest sannsynlig aldri gjøre det heller, da står du da med tissen i neven og fingeren i rumpa og vet ikke hva du skal gjøre. Ja. Nei, men det er sant. Det er sant. Og det er jævlig L. Det er skikkelig tungt, kan vi. Men sånn er det bare, dessverre. Ja, det er dessverre sånn. Så jeg tror, hvis det går la deg påvirke forholdet hans, så kommer det til å påvirke deg. Men hvis det går begge er tydelige på deg, og du sier at, ok, det at du har låget med venninne, og jeg synes det er litt tungt. Og hvis jeg kjenner meg selv, så kommer du sikkert til å picture hva de har gjort sammen, og hva de ikke har gjort sammen, og hvordan de har hatt det, og bla bla bla, for at jeg... gjør det sånn selv. Du lager egentlig bare mer problem i hovedet ditt enn det egentlig er. Ja. Men sånn, jeg tenker da, i forhold til veninna igjen, sant? Som er bitter for at du prøver det på han. Det, igjen, hvis det bare var casual sex da, så har hun egentlig ingenting å være bitter for. Men så spørs jo litt hvor close venner dere er. Jeg kan si at det, for meg at det blir litt kleint, på en måte. Det er jo ikke sånn, skal vi tre henge sammen, liksom? Jeg tror ikke det er helt viben. Nei, men du skjønner hva jeg mener, liksom. Ja, ja, ja. Det er som, ok, la oss si da. Jeg hadde blitt sammen med en som du hadde vært sammen med i 2 år. Ok, si et navn som jeg ikke har datet, skulle jeg si. Si Martha, da. Jeg har aldri vært med noen. Nei, hvis da? Ja. Nå er du nødt til å fortelle. Dette er et girl problem. Bare kall henne for Martha, sånn at det blir lettere. Martha, ja. Ok, du og Martha har vært i lag i 3 år. Dere har gjort det slutt. Det har gått 1 år. Jeg og Martha har funnet tonen, for jeg var så god til å lytte og høre, og var bare skikkelig whistler. Og så tenker vi sånn, ok, Tristan er min beste venn. Jeg kan jo ikke unngå å henge med han, på en måte. Og når dere to er begge blitt et så stor del av mitt liv, så blir det veldig vanskelig å ikke inkludere dere i ting, hvis du skjønner på en måte. Men litt sånn, da er jeg litt tilbake inn på det punktet at hvorfor i helvete skal du prøve det på Martha da? Ja, det er jo litt det da. Det er jo noe annet igjen. Men som sagt, jeg ser jo ikke på det samme problemet hvis det bare hadde vært en jente du hadde casual sex med. Det er akkurat da. Og hvis jeg hadde reist hjem med en jente på byen, og hatt en liten fling med henne, og så 3 vekker senere, så blir det slutt, og tenker ikke så mye å gjøre, og så 1 år i etterkant. Nå vet vi jo ikke tidsrommet her, da. Nei. Men hvis det er veka etterpå, da er det litt sånn, men det er jo, i forhold til det å forklare, så er det et lite stykke frem i tid, for hun visste ikke om det her. Nei. Ja. Så er det sånn, ok, om du 6 måneder, 1/2 år etterpå, kommer til meg og bare sånn, jo,
jeg har prøvd meg litt på Martha liksom, og med her og greier, så jeg bare sånn, ok, let's go, go for it, man. Det er sant, da sitter jo ikke jeg og er petty over det. Det høres litt ut som at hun er litt, uten å badmouth venninna di, det høres ut som hun er litt sånn eiersjuk på en måte. Men det er ganske mange jenter også. Det er, altså, eller synes jeg i hvert fall, nå er det kanskje... Nei, men jeg skjønner hva du mener, ja, liksom. Ja, at det er sånn, jeg var med han. Han får ikke lov å være med noen andre, men jeg kan liksom være med andre da. Ja. Er litt av tankegangen er... Ja. Uten å generalisere da. Ja, men, uten å generalisere. Men det er en ting som jeg føler er mer prominent hos jenter igjen. Ja. Å være sånn, jeg er syk. Fordi jeg vil ikke si at gutter ikke er det heller, men det er mer sånn på det punktet der at, ok, hvis det er mine beste kompiser liksom, he og na, bro. Du føler det bare litt backstabber, kanskje? Ja, men hvis det er en person jeg ikke kjenner så godt, la oss si da, som, hvem skulle jeg sagt da? Som er bra nå da, sant? Kjære bra nå, by the way. Kjære bra nå. Men du skjønner hva jeg mener, sant? Han er jo en kompis av meg. Ja, men det er ikke sånn jævlig close. Nei, vi er jo ikke close, sant? Men der igjen, altså, du forstår da. Ja, ja. At du hadde det på en måte ikke gjort meg noe ting igjen, eller ødelagt noe for meg på en måte. Jeg tror ikke det hadde ødelagt vennskapet mitt med Brano heller på en måte. Hadde du ødelagt vennskapet med hun damer da? Ja, fuck det. Nei, da. Nei, eller... Det burde jo på en måte da. Det er jo ikke sånn, jeg føler at man trenger ikke nødvendigvis å være venn med sin ex når man er i et nytt forhold igjen. Det er litt rart, er ikke det? Jo, jeg tror ikke jeg er venn med noen av mine ekser i hermetegn. Nei. Altså folk jeg har holdt på med da. Nei, jeg sier ikke at man skal ha en dårlig tone. Det er absolutt ikke det jeg sier, liksom. Men det er ikke sånn at hadde jeg hatt en dame nå, så hadde jeg stukket og hengt med eksen min, liksom. Nei, det er jo å overtre deg ganske mye. Ja, men jeg skjønner, liksom. Ja, jeg skjønner. Nei, men igjen da, hun, venninne, tror du at hun er litt salty for at hun har mistet en venn i han gutten da? Eller bare er det eierskapet? For det som vi akkurat diskuterer nå da, at nå kan jo egentlig ikke de to henge sammen lenger, for da blir jo i hvert fall søs. Ja. Men casual sex med en gutt, altså hva er det du egentlig går glipp av? Det er bare sex. Ja, det er fuck all. Det legger det. Ja, du finner flere gutter der ute. Så jeg ser ikke problemet der, men jeg kan jo se for meg at det blir kleint mellom hun og venninna da, men jeg vet jo ikke hvor close de er igjen. Ja, hvis de går close, så finner de ikke i hvert fall ut da. Ja. Er det jeg sier. Ja. Og så, hvis det plager deg veldig, så bare sier det til han gutten, at jeg synes dette her er litt tungt, fordi at jeg lager meg bilder, eller jeg tenker på det, eller whatever, og så går det over. For meg tok det sikkert et år. Ja. Så det har kommet til å ta tid, men it is what it is. Men en ting også jeg skal si, det er ikke ha dårlig samvittighet om dere to eventuelt blir sammen heller. Det er ikke... You do you. Ja, helt seriøst. Hvis han er like giret på å være i et forhold med deg, som du er i han, ikke la det være i veien, liksom. Ikke la det være i veien. Bare, can't stop love. Go slay queen. Period. Brukte jeg det riktig? Ai. Nei, det var egentlig første. Nå var vi jo jeppet i 15 minutter. Sær, det har gått så fort. Ja, den var lang. Sa Drake. Damn. For real. Jeg tror faktisk vi hadde flere fra sist veka. Jeg skal nettopp om jeg klarer. Og da var det med tok. Dan har vi tatt. Jeg har screenshot en del. Kan du bare ta opp et tema mens jeg chiller her? Ok. En som jeg fikk nylig da, på vei hit faktisk, det var jenter som på en måte føler seg litt undersett da, på en måte, på arbeidsplassen der det er et mannsdominert yrke. Ikke bli tatt vel nok imot. Og det kan jo på en måte være et problem. Igjen, liksom. Og
jeg selv på en måte kjenner meg litt igjen, det på motsatt side igjen nå, for jeg har jo jobbet i barnehage, sant? Jobber jo ikke menn i barnehage, vet du. Det er veldig få. Og man føler jo litt sånn at for det første så føler man at man må prestere det lille ekstra igjen for å bli overbevist om at ok, her kan jeg føle meg velkommen igjen på en måte. Og så er det litt med den altså, du føler ikke på en måte at de stoler nok på deg til at du kan gjøre jobben skikkelig. Og jeg kan se for meg at det på en måte er samme greia igjen for jenter. Altså, for min del så kan det hende at dette var bare noe jeg bygde opp i mitt hode, men når de kommer ut og sier at det er et problem på en sånn plass da, så er jo det veldig kjipt. Det er litt hvordan det blir lagt opp, for jeg har ingen tvil på at det er gamle fiser der ute som spør sånn, ha, du er 20 år, dama, fy faen, du er bare brukelig til å se fin ut. Ja. Jeg sier mange som tenker, men jeg, av de sjefene jeg har hatt da, så det med å bli stolt på at du gir jobben din skikkelig, det er litt deres feil med tanke på at kanskje de ikke har presentert arbeidsoppgavene dine godt nok, eller så setter ikke pris på arbeidet du gjør det, eller så undervurderer de deg bare fordi at du er ung. Da føler jeg at jeg blir ganske mye, og jeg er relativt god på det meste jeg gjør. Nå har jeg jobbet i samme jobb i 4 år, skulle jeg si, og allikevel får jeg sikkert kjeft eller blir sett på som kid ganske ofte. Ja. Og spesielt av eldre, både kunder og andre personer, liksom. Og det er jo det, jeg vet ikke hvor mange foreldre du har snakket med da, men det er, når noen har et, som sagt, jeg jobber på et badeland, der er det masse økonomi med tanke på medlemskap og sånt. Mm. Så hver gang noen kommer og spør, så er det sånn, kan jeg få lov å snakke med sjefen din? Og sier, jeg har om ikke bedre peiling på det systemet her enn sjefen min. Det er ikke alt jeg har lov å gjøre, men jeg kan hjelpe deg. Jeg er så mange pensjonister, sånn, så bare sånn, nei, jeg må snakke med sjefen din. Og så er jeg sånn, er det fakturaproblem, eller hva er greia? Så bare sånn, jeg har en ubetalt faktura, og bla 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 bla. Og så bare, men jeg skal hjelpe deg, jeg. Det er null problem. Og så får de hjelp, og så er det sånn, hvorfor har ikke sjefen din svart på e-posten nå? Så jeg har jævlig lyst til å si sånn at, for hun har faen med bedre ting å hjelpe også, enn å snakke med deg. Det er derfor jeg sitter her, men når idioter som deg kommer der, og skal si sånn, jeg må snakke med sjefen din. Burn! Altså, det er veldig mange sånne dessverre, og det er ikke, det er ikke da at jeg ikke tror at, det er bare de undervurderer deg, for de tror ikke du kan noe, for du er ung. Ja. Og da kan vi legge, ting vi kan legge fra oss i 2024 som folk gjorde i 2023, det er å undervurdere folk sine evner. Ja, absolutt. Altså, det er like, goddamn, se om de kan hjelpe deg med noe. Det er sånn, jeg undervurderer Carl hver dag. Ja, men altså, tenk deg da, en ny ansatt på en oljerigg, liksom, sant? Tror du ikke den personen har en utdanning i det? Altså, tror du ikke den personen er satt der, for han kan og vet hva han skal holde på med? Jo, og det er sånn, selvfølgelig trenger du opplæring. Ja, absolutt. Men det er jo da sånn som mamma og Mira jobber jo faktisk på oljerigg, og hun sier da, hver gang hun møter et dataproblem hun ikke kan, så går hun til en av de unge ansatte, og så sier hun, jeg får ikke til dette her, og da er det sånn, kan du ikke da? Og så bare sånn, ja, men jeg er helt sikker på at du ikke får dette heller, og da er det bare, hold my beer. da skal alle hjelpe til hver gang, og alt mulig. Ja. Men i serviceyrket og sånt, det er en grunn til at personen sitter der i kassen, eller i resepsjonen. De har som oftest peiling. Kan jeg få snå og snakke med sjefen din? Nei. Har du nummeret til sjefen din? Hva kan du hjelpe deg med? Ja, nei, men det er sånn. Det er bare en liten rant. Jeg vet da faen, jeg, hvor mange som har kommet inn på SO og sagt sånn, nei, fy faen, sånne priser, jeg må snakke med sjefen din. Hun kommer til å si akkurat det samme som jeg sa etter. Ja, men det er jo folk som kommer inn og bare sånn her, vi fant noen priser da, sett deg ned prisen på bensinen. Bare sånn, det er ikke jeg som styrer da. Fy faen. Hadde jeg styrt da, så hadde jeg faen meg skrudd ned selv. Ja. Men det er dritirriterende. Altså, spesielt han ene kisen. Fy faen, altså, jeg vet at det er girl problems episode, men fy faen, den ene fyren der, som hele tiden kommer inn, og han er så bestemt sur på forhånd.
hver gang han kommer inn i butikken. Ja, men jeg er helt overbevist om at det er folk, altså noen folk våkner opp på morgenen, og så tenker de sånn, haha, i dag skal jeg være stygg mot en ansatt på en butikk. Ja. Og bare sånn, åh, hva skal jeg finne på i dag? Det er helt overbevist om at folk er. Ja, men det er helt sykt. Det er som å ha hobby med å gå og klage på ting, og så bare se om folk klarer å bli sure eller ikke. Ja. Det er senest i dag. Ja, spiller ranked hater liksom. Ja. Spiller ranked hater. Det er sånn, ja. senest i dag, så tar det meg av masse. Altså, jeg har 3 jobber nå. Ja. Tar meg av masse, så var det noen som skrev en melding til om noe. Og så var de veldig butthurt fordi at de ikke hadde blitt valgt til noe. Og at ja, de ikke hadde fått muligheten. Og så er jeg sånn, ok, men ja, du er kvalifisert, men da finnes det også 100 andre personer som er kvalifisert. Det er ikke så deep. Og hun var liksom, ja, nå skal jeg brenne ned huset mitt, og jeg skal gå og kjøre i fjellveggen, og det var ikke måte på hva hun skulle finne på. Så sa jeg at, ro deg ned, jeg beklager, kanskje det er deg neste gang. Ja. Og da var det sånn, ok da. Ja. Jeg sier, ok. Hvorfor gjør det så jævlig dramatisk? Nei, jeg vet ikke. Det er sykt. Og så, et annet problem som jeg tror jenter har, som ikke menn har igjen, det er, fy faen til, det er ganske mange menn der ute som bare eier null skam og gjør jenter ukomfortable på jobben sin. Ja. Jeg har jo jobbet med lillesøsteren min. Hun er jo ikke 18 engang. Hun begynte når hun var 16. Herregud. Jeg kom opp sånne gamle kiser hele tiden opp i kassen og bare sånn, du er noe fremme fin å se på. Har du noe rabatt å få dårlig en grå? Wow, du er 40! Se på ho! Hun er 16! Er det noe lovlig da? Ja, men altså, for det første så er jo hun søstre med igjen, sant? Så da står jeg allerede der med knyttene, og bare hopper på, knekker opp spinach-boksen, og hopper jeg slik, så. Jeg hopper over benken, og bare, hurra! Ja! Ja! Ja, nei, men det bare, det er bare, altså det er ikke snakk om confidence engang, men det er bare måten gutter eller menn eier null skam. Bare kommer opp til folk og bare sånn, noe som vi var nett i Bergen, sant? Ja. Kommer opp til hun og bare sånn, jeg vet at du har logget med hun, eller med han mener jeg. Hva er det for en måte å starte en samtale på? Fikk du med deg hva han sa i tillegg? Han sa, jeg tror han sa, ja, jeg vet hva navnet han sa, men jeg skal ikke si navnet. Jeg sa, Lars sa at du hadde skikkelig biffete biffgardiner, sa han. Jeg bare, nei. Jo. Jeg bare, hva? Du kan ikke si noe sånt, nei. Tenkte jeg. Og jeg tenkte bare, ja. Og det, ja. Da setter det veldig perspektiv da. Men igjen, ja. Det er sånn, hvis du ikke er sånn selv, så, ja, du tenker ikke over da, for det er ikke normalt for deg, sant? Men det er tydeligvis mye mer normalt enn det jeg trodde da. Ja, det er helt sykt. Men nå er nå den dronningen som det ble sagt til ganske snappy tilbake da. Ja, det er ganske sant. Hvorfor er du sånn? Hæ? Jeg står ikke her og kommenterer på den skittende airline din, liksom. Det er så wild. Shoutout Fetisha Williams, ass. Ja, shoutout hun, ass. Nei, det er... For å ta hele storyen da. Vi var på Tempo, eller noe sånt. Ja, Tempo. Ja, og så går vi ut og skulle bort på Lulu sammen med Fetisha. Og det går faen ikke et, det går ikke 20 sekunder engang. Hun går ut, så kommer det en feit, ekkel Oslo. Han var ikke feit da, men ja. Sleiket det jævel bort da. Og bare sånn, er det sant at du har ligget med Lars, eller? Og hun bare, her spør du meg om sexlivet mitt med en gang du kommer bort til meg. Det er ikke et hei engang. Ja, sant. Og jeg bare, og så tenker jeg bare sånn, ja, shit, la gå, han er ikke aggressiv, liksom. For jeg er sånn, ja, skal jeg hive han i bakken, eller skal jeg bare stå og se på, eller hva skal jeg gjøre, liksom? Og så begynner han da å si masse sånn der, ja, jeg vet du har ligget med han, og det var en jævlig opplevelse, og det var ikke måte på, liksom. Nei, det er helt sykt. Og så sier han bare sånn, altså, her skal du stå og mobbe meg for mitt sexliv, og så kan ikke jeg stå her og snakke om den ufordragelige hairline din.
Ja, sant. Og jeg og Lukas og Kahn, vi holder på å le oss ihjel. Og jeg bare sånn, ja, ja, det er frekt. Og bare sånn, du trenger ikke være frekk da. Ja. Og jeg bare, så sier jeg høyt, bare sånn, frekk, du går jo bort og kommenterer på. Legger det, bare gå og finn deg en annen plass. Ja. Og han bare, ja, men kom igjen da, for til chat nå går vi en annen plass. Jeg bare, nei, fy faen. Han nekta å gi seg til. Ja. Det var sånn, det var low-key skummelt, liksom. Altså, jeg vet at hun er sånn som klarer å stå opp for seg selv i tillegg, men sånn, jeg tenker bare mer igjen. Hva faen, de jentene som opplever det der, når de ikke har noen andre gutter rundt i tillegg? Ja, eller hvis... Det var så jævlig ubehagelig. Og det er jo da, hun satt veldig pris på at vi gikk da. For at damo er liten. Ja. Altså, damo er liten, og hun er, altså, by all means, hun er scary. Ja, ja. Men, altså, og vi er, hvor høy er hun? 1,60? Sikkert ikke det, ja, nei, men si 1,60 da. Ja. Og ikke ha noe protection i hemtegn, altså ingen gutter rundt, eller ingen beefy jente rundt seg, ja, eller whatever. Det er scary, ass. Det er bare å ta deg på skuldre og bære deg med hjem, skulle jeg si. Det er jo... Ja, nei, jeg skjønner veldig hvordan frykten for å gå hjem alene etter byen kommer fra, på en måte. Ja, da... Nå er jo hun et veldig sånn ekstremt tiltak der, og der hun ikke får fred. Nei, men, whatsoever. Nei, ja, ja, men sånn, jenter igjen, de opplever jo sikkert det hele tiden. Ja, og det er nok ikke bare hun, nei. Men nei, det er jo så ekstremt fordi at hun er hun. Ja, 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 ja. Hun har jo den årene rundt seg, på en måte. Det er sånn, ja, ja, går hun ned et strøk, så vet alle på gata 100 meter borte være at her kommer fetisja, liksom. Ja, det er sånn, ta ditt steg ut av den banen, og alle gutter og jenter inn 150 meter omkrets, bare. Ja. Nå er det Queen Energy. Ja. Fy faen, den damen der lukter godt, ass. Ja, oh, word. Jeg sa det til henne bare sånn, Tristan, alltid, alltid må du lukte godt. Det er... negativ slei, ja, hvis det ikke er. Du vet, jeg møtte hun etter showet også. Mm. Og så stakk jeg opp på scenen, og så ga jeg henne en krem. Og så ble jeg sånn, oh, du lukter godt. Og jeg bare, meg. Nei, ok, det var low-key subtle flex. Men fy faen, da følte jeg meg. Da følte jeg meg, altså. Ja, nei, ok. Hva var det vi egentlig skulle diskutere med disse girl problems? Nå diskuterte vi faktisk et girl problem da, som vi selv opplevde. Ja. Som vi fikk litt insight på. Stemmer. Men ja, nå har jeg kommet med to. Mm. Har du en? Jeg har en øyeblikk. Øyeblikk, ja. øyeblikk. Her er det skoleproblem. Vi får ikke lov å gå på do i de timene som var det 30 minutter, og får ikke gå på do i de første 15 minutterne, og siste 50 minutter. Helvete. Skoleproblem. Vi får ikke lov å gå på do i de timene som var det i 30 minutter, og får ikke lov å gå på do i de første 15 minutterne, og siste 50... 15? Siste og de siste 15 minutterne i timene. Ok. Og, ja, like... Why? Hvis du, altså jeg skjønner det hvis du bare må tisse da. Men hvis du holder på å blø gjennom, så er det jo fint, ja, å kunne. Den er seg da. Nødverge. Ja, jeg skjønner ikke helt jeg skjønner ikke helt poenget, I guess. Nei, det er liksom, for det første så er det jo veldig teit å putte sånn restriction på det. Altså må man, så må man, tenker jeg. Og så, altså ting er, shit, det er, altså bare sånn her, ja, men nå hadde du nettopp tid for 5 minutter siden å tisse. Ja, men da måtte jeg ikke tisse, ikke sant? Eller, ja, jeg var på do for 5 minutter siden, men vet du hva? Jeg har reno. Ja. Er det noen lærere som tenker på det egentlig? Det er ganske få som sier sånn, ja, i dag har jeg reno, så jeg må få lov å gå på. Ja, det er jo ingen som vil innrømme det. Nei, og så kommer med denne blå jævla meldingsboken da, frem på, og så står det, Tristan har diaré i dag, og så Elisabeth Holt, så må du levere inn den hver gang. Har du gjort det noen gang? Husker du de meldingsbøkene? Ja. Det er faen meg. Da var core memory unlocked, altså. Jeg måtte ha med sånn der, i dag har Tristan lov å spille spill på mobilen. Ja, ja, ja. I dag har Tristan diaré, så han må få lov å gå på do. Sånn og sånn. I dag har Tristan... Og så måtte du... Ja, hva faen meg sto i deg der da? Ja, jeg husker jeg leverte den inn en gang, så lærer han bare sånn der... Karl har tatt overdrekk.
overdreven bruk av fentanyl. Og bare sånn, ja, det fant ut det baken her da. Ja, fordi at, altså, kunne lærere skrive i den boken, så måtte ja, du ta med hjem også? Ja, de sjekket liksom. De bare sånn, det er godkjent. Det er skrevet under. Ja, det var kornhull. Du trengte jo ikke å vise det til mammaen din at du har gitt den boken til læreren din, liksom. Give a fuck, liksom. Ja, jeg måtte alltid da. Mamma var veldig streng på sånn, får du melding? Jeg må signere, og så skal læreren signere, og så er det gud, liksom. Wow. Okay, kan man et stage da for et klipp? Ok, vent nå, vet du. Du, husker du de der blå meldingsbøkene du hadde i skolesekken før, eller? På barneskolen og sånt? Ja! Du shit i noen stage da. Nei, ok, men det var egentlig min begynnelse jeg skulle ha. Ja, ok. Ja, sweet. Aha, sånn da. Men ja, det var jævlig random, men fy faen, da tror jeg jeg kan slå an på TikTok. Ja. Det er sånn der jævla... Jeg vet ikke hvor populært det der var, egentlig. Men sånn, hvorfor hadde vi det egentlig? Det er jo ikke fravær på barneskolen. Nei, men det er jo bare for å... Altså, hvis du ikke hadde oppført deg og sånt, ja, så fikk du vel... Send en tekst da. Du er supersøt, Tristan. Jeg så det. Åja, du så det. Men hva la du ut på TikTok? Den der greien? Ja. Jeg trodde det var Snapchat, jeg. Nei, jeg la den ut på TikTok. Det er så mange som har spurt. Studio 12 på TikTok, til alle som lurer. Ok. Men ja, nei, men, om det var populært med meldingsbøker, ja. Det tror jeg alle hadde, de aller fleste. Ja. Kommenter hvis du hadde meldingsbok, by the way. Ja, men nå skyver vi vekk fra temaet. Temaet var det at får ikke lov å gå på do. Får ikke lov å gå på do. Det som er tingen er at må man, så må man. Ja. Det er jo det du sier, men det er jo, altså du kunne hatt typ 5 dopauser for dagen da. Ja, altså. Og så bruk de når du vil, I guess. Men det er jo samme med meg, altså når jeg drikker sånn piss som det her, jeg kan gå på do, og så går det faen meg 2 minutter igjen, og så må jeg pisse igjen liksom. Dette her er rent pissekrutt for min del i hvert fall. Ja, men same. Jeg må skikkelig pisse av å drikke energidrikker. Og... pils, men jeg håper ikke at du går ja, på... Ja, nei, men alkoblære er jo noe annet igjen. Ja. Den er jo helt grusom. Ja, da er jeg sykt. Når du først begynner da, da er det et taco-kveld, altså. Ja, men det er helt sykt, fordi man har alltid full tanke til deg. Nei, det er helt taco. Men uansett da, poenget mitt er det at det må jo være jævlig kjipt å ikke få lov å gå på do, og så er det sånn i tillegg, så må du si, hvis det ikke er lov da, så må du liksom si sånn, det er krise liksom, bare sånn. Men hvorfor er det krise da? Bare sånn, fordi jeg blør. Det må jo være jævlig kjipt å måtte forklare seg igjen. Ja, eller sa jeg at hvis ikke jeg får lov å gå på donor, da har ikke jeg bukse igjen. Ja. Da eksploderer deg. Altså, vet du at det skal være sørpa på gulvet her om 2 minutter? Eller skal jeg få lov å gå på do? Ja. Men... altså, det er jo sikkert jævlig jokes å si da ut høyt da, I guess. Men det er jo ikke så jokes allikevel, skulle jeg si. Det er jo bare å måtte forklare seg. Men det er jo, jeg skjønner jo da for læreren sin del at hvis det er hver jævla time at folk går på do og bla bla, for det går ikke an å ha... mutual respect er jo umulig å ha. Jeg dreite på deg, eller? Nei, det var snø ute. Nei, okay. Ja. Men, nei, så du klarer i hvert fall å få et bedre system enn det der, tenker jeg. Ja. At du må ha noen sånne tokens eller noe sånt. Vet du faen, nei. Men du kan også, hvis det er et problem for deg, så kan du også bare ta det opp med læreren din og si det på forhånd, liksom, at det ok, hvis jeg sier at jeg må på do, så må du nesten bare la meg gå på do. Ja, men da er det også sånn, ja, men du kan ikke ha special treatment, fordi at det må bli likt for alle, eller så kommer alle til å gjøre det. Nei, men jeg vet ikke hvor vrang de er på deg. Jeg hadde det når jeg gikk på barneskolen. Ja, men du var noe spesiell kar på barneskolen også da. Men, nei, men det var sånn litt av det, det var liksom litt av deal med sånn angst-treatmenten min, liksom. Fordi, for meg så er det å gå på do, det er liksom mitt safe space igjen, liksom. Mhm. Det er sånn, hvis jeg er låst på en plass uten en dass, da kjenner jeg på det, liksom. Da kjenner jeg sånn, her er jeg ukomfortabel, liksom. Ok. Så jeg må liksom alltid ha et toalett tilgjengelig. Ok, ja. Nå har noe, de aller fleste et toalett tilgjengelig til alle døgnstider. Ja, men du skjønner da. Men da er det jo noe alle hjelper, hvis du ikke har angst, da. Det er jo ikke, eller alle har jo angst. Nei, men ja. Altså... Ja, nå fikk jeg det til å være et annet problem igjen da, men sånn, jeg hadde jo ikke mensen eller noe sånt, som sagt. Men det er jo da, hvor mange ganger har ikke lærere hørt da at, jeg har mensen? Ja. Nei, jeg må bare respektere det altså. Kanskje være så vrang på det. Nei. Og så er det å gå på do, det er faktisk en menneskelig rett. Står det i menneskerettene til FN? Det bør jo være det. Alle må pisse og drite. Fair.
Ikke jenter da, de bæsjer ikke, men nei, men du skjønner poenget mitt. Ja, jeg skjønner poenget mitt. Det er en helt naturlig ting, og det er jo noe en person må. Og går ikke an å ikke gjøre det, liksom. Men jeg rekner med at grunnen til at det har blitt sånn som det er jo for at folk har misbrukt det. Ja, det er jo en annen ting igjen. Så det er jo på en måte litt ødeleggende. Ja, så det må bli mutual respect, I guess. Hvis du skal ha friheten til å gå på do når du faktisk må, ja, så må du kun bruke det når du faktisk må. Men ja, I don't know. Jeg tror jeg har flere. Kast, ja, opp noen, kast opp noen gang signs. Ja. Og sånn, jeg er jo lærer, jeg er blood. Andre, gang sign, blood. Ja, jeg skjønte det, jeg skjønte det. Neida, men ja, ja. Det kan jo være et problem, selvfølgelig. Da må jeg bare finne sist uke, men nå faktisk på 35 minutter. Oi, så er det høyt. Da tok vi med, jeg synes det her er så jokes. Hva da? Da det er klesmerket, ja, så heter det fitte. Ja, herregud. Find, og så heter de faen meg Find Your Fitte på TikTok. Ja. Det er så jokes. Det er veldig gøy, faktisk. Jævlig kule klær, da, men... hadde jeg mer, eller? Jeg vet ikke. Mm. Du må liksom ikke spørre meg om det. Fordi det er liksom, det er litt vanskelig. Jeg kan se om jeg har noe mer. Da har vi... Da har vi snakket om... Ok, jeg vet ikke om jeg tok dette her opp forrige episode, men det er en venninne-gjeng som har en jente da, i deres gjeng, som er veldig glad i å drikke. Tok vi det opp? Nei, det gjorde vi ikke. Eller, gjorde vi da? Nei. Jeg tror jeg faktisk ikke vi tok opp. Du er jævlig usikker. Ja, jeg er jo jævlig usikker. Ok, men jeg har ikke laget klipp av det nå, så du kan egentlig bare, ja, okay, lese det opp som et girl problem. Girl problem. Det er da en venninne-gjeng da, som har en venninne som er veldig glad i å drikke. Og det er selvfølgelig lov, men nå har det kommet til det punktet der de føler at hun ødelegger veldig for seg selv og begynner å bli avhengig, og at det begynner å bli et problem. Og så henne, og de har tatt det opp med henne i tillegg, og hennes respons har vært sånn, ja, ja, men dør jeg, så dør jeg, liksom. Og slapp av, liksom. Det er min kropp, jeg bestemmer selv hva jeg har lyst til å gjøre, liksom. Hva gjør man da, Tristan? Hva er dine råd? Hva er dine tips her? Det er litt som, ja, din kropp, ditt valg. Du kan egentlig gjøre som du vil, og vi trenger ikke legge oss veldig mye opp i det, men nå kan du tenke motsatt da, at de er oppriktig worried over deg. Ja. Og du ser gjerne ikke problem selv, like godt som alle andre rundt deg gjør det. Og hvis noen har en bekymring over deg, så bør du ta den litt på alvor. Det er, hvis jeg hadde holdt på sånn, og du hadde kommet til meg og sagt at nå må du kanskje roe ned, så hadde jeg tatt det veldig på alvor. Ja, det burde jo være et wake-up call hvis noen, altså for jeg antar dette her er veldig unge jenter nå. Ja, jeg rekner med da. Hvis jeg skal tippe, så er de sikkert 15 eller 14. Ja, kanskje, jeg vet ikke. Ja. Men, ja, sant. Og da er det liksom, da må du ta det på alvor, liksom. Fordi er det en ting unge folk i dette landet her er glad i, så er det å drikke. Og hvis noen sier at du drikker for mye igjen, da bør det være wake up call, ass. Ja. Og jeg vet at det kan være kult å bli ung, og nå er jeg jo med 22 og 23 da. Eller nå er, ja, faktisk begge 22. Ja. Slay. Gratulerer med overstått, Carl. Ja, takk. Men jeg skjønner at det kan være kult å være ung og prøve nye ting og få med seg absolutt alt som skjer og bare leve til det ytterste. Men til slutt så kommer du til å gå på smell. Og det er så jævlig kjipt å gå på smell. I hvert fall når du vet selv, for jeg er helt overbevist om at hun jente hun innest inne, hun som drikker og ikke bryr seg om noen ting, hun bryr seg nok litt. Det er jo å tenke på en måte. Jeg tenker at det er en sånn, i den alderen der, så er det så mange som sliter med en heftig FOMO. Og jeg tror kanskje det er litt av casen også. Og litt personlighetskompleks, kanskje. At du ikke vet helt hvem du er. Ja, og så... Hvis du er såpass ung da, så er det jo jævlig kult å gjøre ting du ikke får lov til, som det å drikke.
Ja, altså som sagt, jeg kjenner meg ikke helt igjen, for at jeg følte alltid reglene, men jeg kan skjønne da at, Ja, nei, altså jeg begynte å drikke når jeg var 17. Ja, du, 17 og et halvt. Ja, sant. Du begynte å drikke når jeg begynte å drikke. Sorry, Sarah-Lin. Og sorry, Elisabeth. Nei, men altså foreldrene mine har jo vært veldig kule på det, liksom. Ja, ikke mine. Nei. Men eller ikke mi. Men det er liksom... Nei, jeg vet ikke. Nei, nå skyr jeg vekk fra poenget nå, med det der med det girl-problemet. Det er et problem jeg kan ta opp en annen gang. Men ja. Nei, bare vær klar på hun, liksom. Bare gi hun mer beskjed. Men det er jo da, vis du denne episoden her, og så sier du bare at vi synes det er litt respektløst overfor vennene dine, at du ikke tar en sånn melding på alvor da. Det er litt med, det er veldig egoistisk av henne å tenke på den måten, for da vet hun i tillegg at EK er jævlig bekymret for henne hver gang hun reiser ut, eller hver gang hun finner på noe. Og så stikker hun igjen allikevel og utsetter seg selv for disse tingene. Ja, da går det egentlig ikke ut over EK, for det er hun som finner på alt mulig tull, men da går det ut over EKs syke, for selvfølgelig er EK glad i venninne i EKs. Ja. Tips. Inviter hun ut på ting i helgene som ikke involverer drikke. Så har hun ikke noe annet valg, skal vi til å si. Men bare lag planer med henne der det ikke er involvert noe alkohol. Og hvis det går til det punktet at det faktisk ikke kan snu da, da er det nesten bedre å kutte kontakt. Synes det. Eller si fra til foreldrene. Da også. Gi beskjed til noen voksne, men kutt kontakt. Fordi at dess mer du, eller Deko, bruker tid på å prøve å fikse henne i hermetegn, dess mer kommer Deko til å bli veldig, veldig, veldig lei Deko når ting går til helvete. Ja, det er jo egentlig et veldig stort wake-up call. Det er hvis folk slutter å henge med deg fordi du drikker for mye, liksom, da går denne realizationen mye mer opp, tenker jeg. Og hvis det ikke går opp da, ja, da kommer det mest sannsynlig aldri til å gjøre det. Og jeg sier ikke at Deko skal ditche henne fordi at det er sånn, men hvis du er venn med ei, og da går det ut over hvordan du, altså hvis du bare tenker på henne en lørdagskveld, liksom, at ok, har hun det bra? Har hun, ja, ligger hun i en grøftekant nå, liksom? Ja. Det er jævlig lite kult. Ja. Det er det, altså. Det er jævlig lite kult. Og det er veldig, ja, jeg synes det er veldig egoistisk av hovedvenninna da, å ikke ta det på alvor. Enig. Hva var problemet du hadde tenkt å ta opp? Det er ikke mer et problem, men det var liksom sånn jeg vokste opp da. Det var hva skal jeg si da? Det er sånn at bare foreldrene mine lot meg gjøre ting, på en måte. Men det er veldig sånn her, jeg kan ikke styre deg og si at du ikke får lov å gjøre det her, fordi det vil være veldig sånn, jeg gjorde nett det samme når jeg var ung. Det er liksom hennes, eller moren min sin tankegang, der, bare sånn, ja, jeg drakk også før jeg var 18, liksom, og jeg kan ikke, det blir feil av meg å si at du ikke kan gjøre det, liksom, bare hold deg trygg, liksom. Og så er det mer sånn, en sikkerhet igjen, liksom, bare sånn, ok, hvis du er ute og drikker og går på en smell, så skal ikke du være redd for å ringe meg. Sånn, liksom. Ja, det synes jeg er ganske interessant med min mor, da, for hun var også sånn. Men var det? Ja, hun sa sånn at hvis du fucker opp, så må du i hvert fall ringe meg. Ja. Men jeg tror helt ærlig talt, hadde jeg drukket når jeg var 16 og ringt mor, så hadde hun kommet og hentet meg. Men å fy faen, om jeg hadde fått høre deg i dagene, ja, etterpå. Ja, men sant. Så det er litt da med frykten da. At jeg tror faen ikke jeg hadde ringt henne en gang. Hadde det virkelig gått. Samtidig så holdt den frykten meg i hermetegn, eller frykt slash respekt, holdt meg tilbake for å drikke det helt tatt. Ja. For jeg ble tilbudt ganske mye. Og det er litt samme casen med drugs og weed og sånt. Nei, jeg tror det funker for mange, men jeg tror også du er en veldig special case. At du bare har såpass mye selvrespekt, skulle jeg til å si. Ja. Og det er det mange kanskje, som ikke har. For det er at jeg bare aldri ble invitert på ting. Nei, men det er sånn. Jeg er litt tapet, men ja. Nei, men altså, du er, jeg vet ikke. Det er ikke mange folk jeg kjenner som er like dedikert til deg. Og når det kommer til, sånn som dette her for eksempel. Du er jævlig dreven på ting.
ikke snakke om weight loss journeyen din også, herregud. Og så sånne type ting da. Er du fast bestemt på noe, så er du fast bestemt på noe. Og det er noe jeg beundrer skikkelig med deg da. Og jeg skulle ønske jeg var sånn selv. Men det er sånn, jeg kjenner nesten ingen som er så hardtdreven og dedikert på ting som deg. Men det er litt, altså, ja, ok, kanskje jeg er en special case. Men jeg skjønner ikke hvorfor folk ikke gidder å jobbe hardt. Jeg tror ikke det er at jeg er special case. Jeg tror bare at det er veldig mange som har det litt for godt. Og veldig få som har konsekvenser. For hvis jeg ikke gjorde ting hjemme, så fikk det konsekvenser. Det fikk alltid konsekvenser. Da enten så var det PlayStation ut vinduet, eller så var det... Okay, men det er vekke med HDMI-kabel og alt mulig sånt. Altså, jeg kunne ikke gjøre det som jeg ville. Nei. Og ja, det er ikke det at jeg tror noen oppdrar ungene sine feil heller, men jeg kommer til å være veldig tydelig på grenser, men jeg kommer til å være akkurat sånn da. Og ja, kanskje det er fordi at jeg er dedikert, men det er fordi jeg har lyst å få til ting. Og når jeg har satt meg en mål, så jeg stiller opp for meg selv. Hvis jeg har sagt meg selv et mål, jeg har sagt til meg selv, jeg har lyst til å finne et kreativt yrke. Og da skjer det ikke av seg selv. Nei. Jeg sa til meg selv at jeg gidder ikke ved fight lenger. Og da skjer det er jeg som må stille opp. Fordi at hvis du ringer meg midt på natten og trenger hjelp, da stiller jeg opp. Ja, men det er fordi det er broren din da. Ja, fair. Men du skjønner, hvorfor, hvis jeg er forberedt på å stille opp for deg, hvorfor skal ikke jeg stille opp for meg selv på samme måte? Fair. For hvor mange ganger har ikke du lovt deg at det er ok i morgen? Jeg? Ja. Jo, det er jo et par ganger. Det er et par ganger da. Det er da. Men da tror jeg det er ganske mange lover seg selv. Ok, i morgen. Ja. Eller 1. januar. Eller ok, til sommeren. Ja. Så... Igjen, det er ikke så mange som er så flinke til å ta seg selv nok igjen. Nei, men hvorfor er ikke folk flinke på å ta seg selv nok igjen? Jeg vet ikke, jeg tror kanskje det er litt... Jeg tror igjen, uten at det skal høres rart ut, men jeg tror kanskje det er litt vanskeligere for deg å forstå det når du ikke er sånn selv. Ja, da kan jeg forstå. Ja. Og det er litt som jeg... Da var det jeg hadde tenkt å si at jeg forstår det ikke for at jeg er ikke sånn selv. Nei, men det er det samme for min del når folk forteller meg bare sånn her, fy faen, jeg føler meg så jævlig utelatt på en måte, fordi jeg ikke ble invitert på den festen. Jeg har ikke FOMO for shit. Jeg er sånn, ok, jeg skal være med på dette liksom, og så blir jeg med på det. Og så, det har jo vært ganger der jeg har hatt andre folk igjen, bare sånn, hvorfor inviterte du meg ikke med på det? Bare sånn, det var ikke min greie liksom. Jeg vet ikke, jeg har ikke FOMO på noe som helst. Og jeg forstår at andre folk har det på en måte, men igjen, ikke i den grad. Jeg vet ikke om det jeg sier nå gir noe mening. Jo, litt, men det er med tanke på FOMO da. Hvorfor har du FOMO? For, jeg vet ikke, for jeg har ikke FOMO. Nei, men hvorfor har folk FOMO? Jo, fordi at de har lyst til å være med på alt. Men når du klarer å skjønne at, ok, det er kanskje ikke så viktig å bli invitert på alt, og du kommer til realization, for det er ganske mange som har FOMO-livet ut. Og jeg tror litt med da å kunne ta seg selv i nakken er litt i hermetegn og bli voksen. Ja. Og da å faktisk møte konsekvenser. Og jeg tror vår generasjon møter konsekvenser ganske sent. Det er da jeg prøver å komme frem til. Hvis du gjør noe galt på skolen, du blir ikke kastet ut av skolen. Nei. Hvis du gjør noe galt hjemme, altså, foreldrene dine tar deg som oftest inn igjen, og du får mat på bordet dagen etterpå. Ja, det er ganske mange foreldre som ikke, altså nå sier jeg ikke at du er sånn da, men det er, hvis mor tok PlayStation-kontrollen til Felix, da gikk han og delte rommet sitt helt til han fikk kontrollen tilbake igjen. Det er det jeg mener. Ja. For eksempel, at ja, du har ikke hatt tydelige nok grenser da. Og det er jo, hvis du fucker opp i arbeidslivet, blir du sparket ganske sjeldent. De eneste konsekvensene folk faktisk møter, det er økonomi. Ja. Og når da først hitter, lykke til. Ja. Og det er litt synd at det er da som skal bli de første konsekvensene, det er da du skal få wake-up-callen din, når du fant ikke råd til mat. Eller når du fant ikke råd til å
kjøpe genser, eller ikke råd til å betale husleie og strøm. Ja. At da er den første wake-up call den generasjonen her skal få. Ja, nei, det er jævlig, altså. Hadde jeg kunnet gått tilbake i tid, så hadde det bare sånn, bli mer økonomisk bevisst og smart, liksom. Ja, men det er jo da, fordi at jeg har levd et veldig luksuriøst liv, generelt, fordi at min mor har vært lite egoist og brukt pengene på kidsa sine. Hun tjener ganske greit da, men hun har vært enslig forsørger til tre kids som har jævlig dyre hobbyer, generelt. Ja. Nå skal sant også sies at både meg og mine to søstre har jobbet siden vi var unge, men vi har liksom hatt alt da. Mm. Men allikevel så har jeg alltid hatt en forståelse. Man må alltid vise meg hva ting koster, for eksempel. Altså, ja. Sånn at du får en forståelse av at ok, ting er faktisk ikke greit. Veldig, veldig, veldig godt eksempel på denne mindseten. Jeg jobbet for et band som heter Gunslingers, eller Gunslingers. Vi reiste på, nå skal jeg ikke nevne navn, broren din. Vi reiste på første konserten hans, og så sa jeg, alt er gratis, forsyn deg med måte. Og du tror ikke han behørte bare gratis. Men ingenting er gratis. Det er alltid noen som må betale for det. Ja. Uansett om det er deg, eller om det er deg, eller om det er hun meg går borti der, noen må betale for det. Og noen må fikse det. Ja. Det er ingenting som heter gratis. Og da, når du har stått på andre siden og gjort noe for noen andre, og du ikke hører gratis, for det er ingenting som er gratis. Nei. Og da, poenget mitt er at når han da fant seg, så sa jeg at nå er det kanskje nok. Og så sa han, hvorfor da? Det er jo gratis. Og så sa jeg, ja, men noen må betale for det. Selv om det ikke er du. Ja. Og, ja, da satte han seg litt ned da, og tenkte litt over det. Så, men jeg tror det er litt da som er med vår generasjon også, at vi tror ting er gratis. For vi får så jævlig mye. Ja, men det er, altså, men det jeg er så teit av Felix, altså. Ja, men, det er sånn, hvis du er sånn her, skulle du ha deg noe, liksom? Så bare sånn, så sier du sånn, jeg kan kjøpe noe til deg, liksom. Jeg går ikke og finner en fucking hummer i frysedisken. Jeg finner en boks med burn. Ja. Det er liksom det. Og det er da som litt gjensidig, ja, likegyldigheten i tillegg, da. Jeg synes jo den er jævlig god, da. Han Kisen, som sier sånn, ja, jeg kjøpte noen til en kompis, og så sendte jeg ikke VIP-skrav til han. Men når han kjøper noen til meg, så er vi ikke ute av butikken en gang før jeg får VIP-skrav på telefonen. Og da er jeg sånn, da kan gå litt frem og tilbake. Men igjen, alle får nok i dette landet her, med mindre du er en småbarnsfamilie. Da får du faen ikke nok. Men da fikser seg. Og det er da jeg synes at igjen for hun der, jeg vet ikke om det er, nå skal vi snart runde av uansett. Ja. Men hun jenta da, igjen, hvor er foreldrene? Hvor mange grenser har hun fått? Ok, hvis du fucker opp da, kanskje de kommer og henter henne, men hvor jævlig kult det er å ha en 15, 16, 17-åring som drikker seg møkings hver helg og utsetter liv og helsa. Det er jo det da. Det hadde jeg synes var lite kult. Og da, altså, jeg tror ikke jeg ville gått så langt til å låse henne inne da. Nei. Men jeg tror vi hadde heller reist på familieutflykt da. Eller gjort andre ting. Ja. For å faktisk ta vare på ungene. Ja, altså, jeg tror folk glemmer litt det at, ja, det er jo et menneske med frivillige på en måte, men helt til hun fyller 18 på en måte, så er det fortsatt ditt ansvar. Det er lenger enn det, altså. Det synes jeg egentlig. Hæ? Jeg synes det er lenger enn du fyller 18 også. Hvor voksen var med når vi var 18? Nei, ja, men du skjønner hva du mener, liksom. Ja. Altså, hun har fritt valgt å flytte ut når hun er 18, liksom, og ta ting selv. Men det er jo, sier jeg det sånn da, det er en grunn til at ganske mange som går i rehab, for eksempel, blir passet på 24-7. Ja. Det er fordi at de ikke vet sitt eget beste. Nei. Og du skal ikke like Gud heller, men som forelder så må du faktisk vite ditt eget beste for kiden. Ja.
Da er jeg ikke for å trashe på foreldre. Da er jeg ikke for å trashe på mange foreldre heller. Men som sagt, nå var det bare egentlig med tanke på ja, ting generelt. Da ble jeg jævlig mye jepping de siste 20 minutter. Ja. Men jeg tror egentlig du kan title denne episoden annerledes som bare girl problems. Ja, da blir det nok ikke... Ja, da blir nok... er ungdommen fortapt? Ja. Neida. Nei, men jeg håper de som er... De som sagt, grunnen til at vi holder på den, litt i den podcasten her, er for å prøve å lære... Altså, folk skal kunne le og lære og lytte. L-L-L. Det er det vi tar. Els. Ja. Le, lære, lytte. Nei, jeg lo ikke en eneste gang denne episoden, liksom. Det var en try not to laugh challenge. Da da, ikke da. Er du ferdig? Ja. Ja, ok. Ok da. Nei, men så, jeg vet det er mange som unge som hører på oss, som sikkert tenker, for faen så kjedelige 22, 23, eller 22-åringer som vi sitter og hører på. Og vi sitter heller ikke med alle svar. Nei, nei. Langt ifra. Nei. Det, vi er ikke bedre enn noen, liksom. Vi er ikke sånn, liksom, tø. Nei. Ser ned på alle andre, liksom. Tror at vi er... Men jeg sier bare da at hvis du stiller opp for deg selv, for ditt eget beste, så kommer du mye lenger enn du tror. Og da tror jeg... Jeg tror alle kommer til det punktet der de skjønner det, men jeg tror veldig mange kommer dit for sent. Ja. True. For det... Jeg lover deg, hun... Ta hun venninne da. Hvis hun ligger der på, i sykebilen og må pumpast, og ikke har det så veldig godt, eller Gud forby at noen tråkker over en strek, med tanke på hvis de ikke kommer hjem eller noe sånt. Ja, det er jo ikke. Da tror jeg at hun dessverre får en wake-up call. Men det er jo jævlig kjipt å få den wake-up callen der og da. Men det er jo å ta det ganske langt da. Men verre ting har skjedd. Ja. Dessverre. Det er sant. Har du noen final words, Carl? Don't drink and drive. Og shout out mamma. Don't drink and drive. Og shout out mamma. Det ble masse mamma på deg i denne episoden her, ass. Ja, ja. Høyre mor i alle episoderne. Ja, jeg tror det. Ja, mamma må gjøre det. Hun hører på 2x speed, som er helt jævlig. Hun får ikke med seg en drit. Jeg vet, mamma hører alle. Felix hører alle. Det er de to jeg vet. Ja, ok. Det er ikke meningen å melde på deg, Felix. Så, I'm sorry. Men det var bare for å sette et eksempel. Og som sagt, Felix pleier ikke å være sånn til vanlig. Men det var bare, ja, det eksempelet jeg kom på. Ja. Så nå får jeg sikkert, ja, fy faen. Jeg skal jobbe med han i helgen, så nå kommer han sikkert. Jeg hørte pissbrakepisoden på vei til Haugesund. Hva faen, Tristan? Han kan ikke si sånn om meg. Ja. Felix er veldig snill og grei han. Men det er bare, som sagt, at ta lærdom av det. Det er helt lov å gjøre feil. Men hvis du gjør samme feil to ganger, hva er du da? En idiot. Takk skal du ha. Mic drop. Eit. Boom. Like, subscribe, sug tiss. Og så chattes med neste vei gang. Airhorn. Har du det på? Nei, da er jeg blitt stress nå. Ok. Eller, ok da, vent da. Skikkelig air rape da. Ja, er du klar? Ja. Er det airhorn? Ja. Ja, det er jævlig gøy. Ok. Nei, men takk for oss. Ja. Og så chats med neste vega. Eller Amen Mamov. Amen Mamov. Den har allerede spilt inn. Så åh, gled dere. Det er den var buzzing. Jævlig bra episode. Den var faktisk dritbra. Ok. Da skal vi ikke oppholde det kommer. Nei. Snakes. Ha det bra.